Damn. Wham, yeah, damn. Bam, bam. Shitty intro. Hello. Hey, yo ho. Oh, I'm sure it's in here. This is the boss. Yeah, is it? Nå har den gått full crazy og skal gå og manuelt aktivere i atombomben midt i byen, så tror jeg kanskje, sure. Stakes are high. Snakes are high? Snakes are very high. Kan slanga bli høy, egentlig? Ja, kanskje. Tenk å stå på den, fornøyd med livet. Stå heng litt. Det er liksom... Åh, AIDS! Åh. Oh. Okay. I've got you now, Tails. Yeah, boy. Goodbye, Tails. You've got two tails, Tails. Fisk? Fisk? Det ingen måte å gå fort på. Oh. Der. Bare gi et par sekunder for å kjenne at det er ingen som er i Trondheim nå. Scooter! What? It's weakened! What? Wait for me! Rock a microphone! Wait for me! Du må vente på onde terroristene. Ja. Der ja. Nei! Hva? Skal vi kanskje bare videre der også? Left, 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 left. Der ja. Left, right, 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 left, left, right. Got this, man. Got this by the ass. Hørdanspill. Et hørdanspill, ja. Synes det er perfekt, ja. 10 av 10. Det går veldig bra. Flawless. Liksom, hvordan skal dette forestille liksom være lenger frem enn det du var i sted? Jeg vet ikke, ass. Da må vi bare lage en... Checkpointet med, altså. Du må liksom bare lage en sirkel, og fjerne den forrige delen av sirkelen når du kommer til der den burde ha vært. Lagt den på en ny. Åh, oh, nei! Oi, der faen, der er missilet. Det var ikke lite. Hva skjer da? Oi. Ja, du må bare blinde rundt. Åh, det er min vann siste level på Glover. Det er ikke en sånn god ting. Det skulle vært en måte å ha fått kameraet høyere opp, eller? Ja, ja. Det var for dumt. Hva med en ekstra stikke på spaken? Det er opp der. Det har ikke vi råd til. Nice. Yeah! Suck it, robot dick. Var bra, da. That wasn't too bad. Level C, da. Hva da får? Når du begynner å S-ranke Sonic-ting, ass, da... Rain D's? En Luigi, det. Og det, Sofakara, ja. Halla, halla, takk for i går. Det var meg som stakk innom streamen, Gørs. Ja, ja. Stemmer. Det var Mario Party 4 på Gregor. Tror du det var 4, ja? Nei, spilte jeg, vet du. Jeg liker det. Åh, 4 er litt treg, da. Litt treg. Åh, er klokka kvart på 9? Da må jeg spille etter hva jeg hadde på. Nei, jeg er veldig opp for en eller annen runde av etter en slag Mario Party. Du fool. Men ikke dere får, da. Før jeg make mincemeat out of you. Jaa. I'm not scared. I'm not scared. I shit my pants and peed my pants. Sold my shorts. If I had shorts, there would be poop in them now. Now it's just on the floor. That's why they call it asphalt. Get a load of ass. Get a load of ass. Let's go light and things and someone took him. Trudde du?
Ja, men han er nødt til å tråkke med en sånn hardt en gang først. Eller som han er rett. Hva er det? Hva er det som skjer? Sonic Adventure. Sånn som du treffer min trynet. Hopp opp. Det ligger. Det var greit. Jeg skal bare kjefte. Jeg lurer på om han bare feilet seg selv, da. Den roboten der? Ja. Neida. Nå kan du ha knusen. Ok. But you're not fast enough. You are a slow fox. There's too little... Hiya! No, fox, give him. The rush needs all its foxes on their own. Det var en fantastisk arena den fann. Laget den her. Get a load of yes! DJ Robotnik! Goddamn, that is rough, ass. Så ut det, brandbomba. Slutt ut med ringene, ass. Åja, jeg må ta begge to av. Ja. Det er bare å holde inn, forresten. Åh, Robotnik. Du er så best. Du er så verst. Nei! Nei, these controls. Get a load of this. Herregud. Kom igjen nå. Kan bare holde inn. Woohoo! Shit. Nice. Er det faktisk story over? Jeg håper det. Jeg håper det. Det har vært så nice liksom, bare kunne satt i sløyfe på Tails med det crewet vi har her i kveld, liksom. Ja. Altså, ha en viss prosent fullført. Nå også. Så det er jo ingen tvil om at, på en måte, Tails sin er... Hey! Nei, den er ikke verst. Det er minst moro å få ut av den, på en måte. Kanskje vi ikke har gjort den beste jobben, men... Nei. Yay, I did it! Now I walk in circles. Fordi jeg fikk dyp. Ja, det vil ha sånn tegneserie dyr som fær rundt og bare fikse ting. Vil det? Ja. Pokémon. Jeg vil jo faktisk Pokémon. Ja. Fuck yeah! Dusch! Drar den sånn. Dusch! Gjør du en søkkerpensje her. Hva faen? Ja, det liksom... What do you think, Takeshi? Is this perfect? Yeah, that looks great. Ship it. Jeg tror ikke det er liksom at han skal synge det. Nei, synge. Suge luftkuk. Earrings. Oh, yes. I wanna die! No. Fuck yes. You should feel ashamed. Ja. If you feel ashamed, you should be proud. Jeg har gjort det her to ganger i livet mitt. Det er to ganger for mye.
Det var bad, altså. Det er... weak sauce. Ja, altså, det var ikke så dårlig heller, da. Men det var liksom så... lite begivenhetsrikt. Ja, substansløst. Det er sånn ekstremt brand, liksom. Det gir deg ingenting, nei, egentlig. Nei. Ikke en god historie. Ingen utfordringer. Ingen... men sånn... kule games. Greia med spillet her er jo at du har... 6 forskjellige characters, er det? 6? Ja. Sånn, 5-6. Ja, Sonic, Tails, Knuckles, Amy... Big og E5, ja. Whatever. Og det er på en måte basically samme historien nå. Med forskjellige sånn gameplay tweaks på hver... ja, forskjellig litt fra synsvinklene til de forskjellige characters'ene, egentlig, de prøver å få det. Story event directoren og scenario writeren, den og... håper jeg ikke fikk noen flere jobb, altså. Det var jo... det var jo ikke story. Nei. Ting skjedde. Ja, det er jo, ja... det er jo en sånn fine... sammenheng mellom åpning og avslutning. Alt i mellom var veldig random. Det er en sånn final scenario der dere... kaos-skapningen blir sånn gigantisk med monster, og du må være supersonic og fly gjennom en overskjone av by og sånt. Det er en greie. Tror jeg. Ja. At sushi, sushi i Kosugi? Det beste er kissen. Vocals. Hvem er med det? Er Maxine Waters som er... Dread Fox, det var han som er stemmen til på Rap of the Rapper, ja. Faktisk. Hvem er han kunne høres til det her? Jo, ja. God dagen, David. Vi har en doneringsknapp. Man campaigns? Among campaigns? Campaigns? I got it. Clever, clever. Yep. Det blir pains, ja. Vi har jo en av de andre campaignene, egentlig. Vi er veldig nære slutten på Sonic, tror jeg. Ja. Vi har to baner igjen, max. Ja, noe sånt. Men det, faen, David, du har rett i det, ass. Dette her, låta her, er det skraleste av det skrale. Det er helt jævlig. I'm a fly high. Åh, det er så surt. Oh! I wanna die, so I can reach the highest of all the heavens. I wanna fly high, so I can reach the highest of all the heavens. Den høyeste himmelen, ikke? Ja, det er det som er målet. Mm. Seventh heaven. For det er 7 Chaos Emeralds. Mange flere. Vi må mer enn 7 Chaos Emeralder til for å lage dette her mørn av en spil. Det verste er noe liksom... fin! Yes! Fin, det var fin avslutning. Dårlig oversatt til Weeaboo-sanger, ja. Når vokallinja bare går helt likt med melodilinja, alle liksom, alt er liksom akkurat det samme. Åh, beautiful. Det er en sånn vegg av dritt. Skjønne greier. Men de er jo ikke oversatt, de er jo originalt laget og sånn, av artister som bor i Japan, faktisk. Engelske artister som bor i Japan, amerikanske gjerne. Det er weird det systemet her, det samme voice acting i gang og sånn. Fy, hvor sint jeg egentlig ble. Skikkelig pissed på sangen. Ja, men den er anger-inducing da. Vi har jo hørt den skikkelig mye i dag. Ja, times liksom. Vi drev og sound, eller record, test-recordet, eller sound-testet, med den sangen på i bakgrunnen. Det var lurt. Nei. 5-3 da. Nei, kanskje vi bare skal avslutte denne episoden litt tidligere. Jeg tror vi avslutter den her litt tidligere, ass. Ja. Så sees vi i neste episode, da vi sikkert er med flere. Petter er sikkert med. Det er sånn, for streamen sin del, så kanskje vi skal prøve å finne på hva han har gjør, da. Ja. Ja, ikke helt ferdig enda. Nei, jeg har lyst til å multiplayer etter den, ja. Er du down? Jeg er down, men han må jobbe. Faen, altså. Det er jo gøy. Jeg har leveranse til i morgen, som jeg ikke vet hva skal være.
Ja. Da kan det jo være en idé om du slik. Ja. Å gjøre det. Allerede tid strikken. God kveld. Ja, god kveld. Jeg vil ha det svengt innom en tur, David. Det er hyggelig. Altid hyggelig. Ja, that's an episode.